Ja, sånn ruller jeg i rusttiden. Det føles jo ekstra kjedelig nå når jeg tenker på elevene mine. Det ingen barn som vil ha kort. De vil bare ha russekort. Jeg har jo mye visitkort, ja. Du har egne kort? Ja, egne kort. Altså, ja, visitkort. Russetiden er bestandig vanskelig for rektor Tom Uthaug. Nei, jeg føler meg utenfor. Vi er jo på samme skole, og nå skal plutselig de ha det gøy. I en undersøkelse gjennomført av Kunnskapsdepartementet sier så mange som 6 av 10 rektorer at de føler seg ekskludert i russetiden. Nå tar Uthaug til ordet for å fjerne russefeiringen, blant annet fordi den går utover forberedelsene til eksamen. Nei, jeg frykter at ingen kommer inn på universitetet til neste år. Det er så mange som kommer til meg og sier at «Rektor, hvorfor stoppte oss ikke? Vi kunne gjort litt bedre til eksamen». Ja, er det det? Nei, men jeg skulle ønske at noen stoppet meg og spurte hvordan jeg hadde det.